Vet du, matematisk oversettelse? Fra naturlig språk til naturlig språk, altså fra norsk, engelsk, tysk og så videre. Kan gjøre så enkelt som det her. Du får inn et norsk ord, og så slår du opp i en ordbok, og så erstatter du det med det engelske ordet. Det går overhovedet ikke an. It goes overhead, not duck. Direkte oversettelse. Veldig enkelt. Du kan nok vise litt, men det virker ikke. Det at vi har forskjellige språk, det har alltid vært en barriere. Det er krevende å lære fremmedspråk, det er dyrt å oversette, og det er selvfølgelig besnærende å tenke seg en automatisk oversette. Nå var det et veldig enkelt program, men det som er problemet vårt, er at naturlige språk er ikke formalisert. Bare delvis formalisert. Jo, vi har en grammatikk på norsk. Setninger skal ha subjekt og predikat, objekt. Men i mange setninger som ikke har det. Vi så på de setningene fra Hamsun, en av Norges største forfattere, en av verdens største forfattere. Det var veldig mange korte setninger, på ett ord, to ord, og så videre. Og vi kunne ikke bruke rødblyanten på Hamsun. Så grammatikken er bare sånn rettesnor. Brann spiller, skal det oversettes til firefighter. Poenget er at du må vite at Brann kan være et fotballag, og så må du passe på at du ikke oversetter det navnet. Så du må på en måte ha en viss forståelse for hvordan verden er satt sammen. Bestemor sitter borte i kroa med rocken. Spinner hun garn eller har hun stones på høretelefonene? Kan bety begge det da. Så språket er tvetydig. Tenk bare på sånne ord som bilkø, kø av biler, fergekø, det er også en kø av biler. Sant? Fårepølse, det er pølse av får. Hundepølse, det er ikke pølse av hund. Så vi lager ord, og ideen er at dette naturlige språket brukes i en kontekst mellom mennesker, som forstår litt om verden. Så vi har problemer med å oversette. Det Google gjør, er at de også innser at for å oversette må du ha kunnskap. Det de gjør, er at de leter etter lignende tekster som har vært oversatt av mennesker. EU utgir veldig mange rapporter på alle sine språk. Det er mange. Man samler rapporten på flere språk, den bruker Google. Sier, ok, på en svensk var denne setningen sånn, på en engelsk blir den sånn, da oversetter vi til den. Så de bruker delvis ordbok selvfølgelig, delvis grammatikalske regler, men veldig mye cut and paste. Så de utnytter tidlige oversetninger gjort av translatører, av mennesker som oversatt. Så i prinsippet er Google smart cut and paste oversetting. Og det gir rimelig gode resultater, egentlig vil jeg si imponerende gode resultater ut fra hva vi kunne forvente. Men det er ikke en god oversettelse, men du kan bruke det for en idé om innholdet. Er det her interessant? Skal jeg bruke mer tid på å lære det her? Microsoft har brukt maskinoversetting for hjelpetekster, manualer og den typen ting. Og de påstår at 70% går automatisk. Men til gjengjeld så får du da hjelpetekster på norsk som er komplett uforståelige. Altså jeg har jo forsøkt å lese en sånn hjelpetekst fra Microsoft på norsk, uten å forstå dritten. Men så har jeg oversatt til engelsk, og ja, det er det de mener. Og grunnen til det er at det er norske ord, men engelsk setningsoppbygging. Og jeg ser jo også når jeg leser menneskelagde oversettelser, sånn Dagens Næringsliv har noen artikler fra sånne kjente finansfolk ute i verden. Og det blir stivt språk, du skal være en god oversetter for å oversette.
Og jeg tipper at de bruker en del maskinell oversetning i bunn. Jeg kjenner folk som driver firma. Og noen firma bruker at de første versjonen er maskinell, og så pynter de på. Men det blir feil ved at de blir litt som maskinell, altså engelsk ordbygging på norsk. Ja. Så vi må ha både norsk ord og norsk setningsoppbygging. Og en oversettelse krever nok mennesker for å gjøre godt. Her har vi et eksempel fra Google. Jeg hadde en tekst på engelsk. Jeg oversetter den til spansk. Det er et avsnitt fra boken. Og setter den tilbake til engelsk. Ok, hva blir det? Today we find on the web that translators try to handle English, Spanish, French, German and many other languages. An example is shown if you go down to that, where we have used Google Translation tool in this paragraph. It's translation into Spanish and then back to English. I've seen the results are reasonably good. Men her bruker de cut and paste, og de cutter kanskje fra vår egen inngående tekst også, så det er veldig vanskelig å vite hva Google gjør her. Og den spanske teksten er også rimelig forståelse. I dag så kan vi oversette web forsøker å håndtere engelsk, spansk, fransk, tysk og mange andre språk. Et eksempel har vi vist i figur 59.1, hvor vi har brukt verktøyet til Google oversetter på denne paragrafen. Den er oversatt til spansk, og etterpå så har vi tilbake til engelsk. Og så ser vi at resultatene er rimelig gode. Men jeg tipper at Google har brukt min egen tekst, for jeg startet jo med et avsnitt fra boken på engelsk, oversatt til spansk og tilbake til engelsk. Så tenker Google, dette har vi sett før, og så finner de ord fra mitt eget uttrykk. Her er en fagbeskrivelse, litt mer komplekst, også fra boken, tror jeg. Nei, det er kursbeskrivelse. Kursen mitt i Bergen. Og så har vi oversatt den her til fra norsk. Var opprinnelig på norsk, til engelsk. IT influences every workstation, so we'll see what happens. Nei, altså, det er ikke lett å lese det her. Through this one should be able to access what IT can be used for and what technology cannot be used. Og da kan nett min misforstå at jeg kan tro at hva IT ikke kan brukes til, eller hva det ikke finnes teknologier for. Så det er consider new, tenk nytt. Ikke helt det samme. Så her har vi fått en oversettelse som det gir en idé om hva det er, men det er tungt å lese, og du må nok tolke mange setninger, og en del sted kan det være misforstått. Hvis du er en engelsk mann, så sitter norske tekster, så har du ikke skjønt at du er norsk. Nei. Så har du gjort ganske bra. Ja da, det er det jeg mener. Du får en idé. Ja. Men du får ikke, det blir ikke korrekt, langt fra korrekt. Det kan ikke brukes i en bok eller en artikkel eller noe som helst. Nei, du skjønner det du trenger. Ja. Du skjønner hva det er om, og så hvis det har vært viktig for deg, så kan du be om å få en manuell oversettelse, en menneskelig oversettelse av det her. Så det er en viss idé, men som sagt, et eksempel det her. And what technology cannot be used? Ideen her sier, gjennom det her, så skal du se hva IT kan brukes til, og hva IT ikke kan brukes til. Men her står det ut som hvilken teknologi vi ikke kan bruke. Så vi vet ikke om vi snakker om IT en gang, eller vi snakker om andre teknologier. Det var en referanse tilbake til IT, teknologi IT her, som man ikke har klart å ta. Og den har mistet på en måte, så vi må begynne å tolke hva det IT jeg snakker om her, snakker jeg om andre teknologier. Ja, neida, så det gir en idé, men langt på vei godt. Og problemet er at det er lett å komme til hit. Eller, det imponerer når de kom så langt.
Men det siste biten er forferdelig vanskelig. Det å gjøre det 100% korrekt. Det er mye, mye vanskeligere å komme hit. Litt tøffere. Her en vitenskapelig... Hva jeg har gjort her? Jeg har tatt fra engelsk, som var originalteksten. Case 4 is an engineer to order company. The company makes one customized product that is re-engineered for every order according to customer specification. Ideen er, altså, dette her er egentlig stålprodukter vi beskriver om her, som lager heisekaner, og de heisekanene vi da tilpasset hver enkelt kundes spesifikasjoner. De har ca. 50 order for året, og stor kostnad på hver order. Sånn. Sak 4 er en ingeniør to order-selskap. Den har ikke han klart. Selskapet gjør en tilpasset produkt som er re-engineered for hver bestilling i henhold til kundens spesifikasjoner. Okay, de har tilpassede produkter. Antall bestillinger er liten om 50 år. About 50 a year. Ja. Men med en høy verdi for hver bestilling. Evnen til å produsere nøyaktig til kundens spesifikasjoner er grunnlag for selskaps eksistens i markedet. Det var grei. Selv om de opererer et høykostlandområde. Okay, litt smør på flesk. Så det her er forståelig. Den her er litt vanskelig å få med seg med de 50 årene. Men greit nok. Så vi er enige på din idé. Det er det jeg skal si om automatisk oversettelse. For vi skal ta en case her. Og denne casen så skal vi snakke om litt enklere oversettelse. Det å lese korrektur på tekst. Og her er det system som jeg har vært med på å lage selv sammen med han Bård Indredavik, som nå jobber inne i på Åndalsnes i Triplex. Det å finne feil i tekstene våre er viktig. Spesielt når vi skriver på fremmedspråk, for da gjør vi mer feil enn når vi skriver på norsk, altså vi skriver på engelsk. Jeg synes det er greit med Googles grammar check på engelsk. Der finner jeg en del av mine feil, mens den på norsk bruker jeg aldri, for den er håpløs. Det er litt fordi at den er bedre den engelske enn den norske. Selvfølgelig mye mer ressurser, så kan jeg lage en god engelsk grammatikkontroll. Men det er også det at jeg gjør tabber på engelsk som jeg ikke gjør i Norge. Det kan også være greit hvis vi føler at vi ikke er spesielt gode å skrive på vårt eget språk. Og en sånn korrekturleser kan finne typografiske feil. Og feil er ikke særlig bra. Denne er en tekst vi en av oss her på høyskole fikk fra en student i utlandet. I am a student of Master in Logistics and Supply Chain Management from Westminster University, London. Stavefeil. Last week, stavefeil, I had a presentation regarding Molde College University. I had, det betyr at hun ga presentasjonen, men det gjorde hun sikkert ikke. Hun hørte på. I heart that you are, enda en feil, og så videre. Det er at når du får en sånn forespørsel fra student, så er ikke din første tanke, oi, det her er en student vi må forsøke å få tak i. Den første tanke er, hvordan skal vi unngå å ta opp denne studenten her? For hun kan ikke engelsk. Ok, vi kan få noen til å hjelpe oss. Hvis vi har en skriver på engelsk, så kan vi få noen som har greie på engelsk. Vi kan spørre dem, hvordan skriver du det ordet? Er det her rett? Men det kan hende at du har noen å spørre, og det kan hende at det å lese korrektur på en stor artikkel kan bli litt av en jobb. Kan vi gjøre det her automatisk? Det er spørsmålet. Og det har vært, som vi snakket om, automatisk oversettelse, har vært, og det å jobbe med naturlige språk, har vært veldig viktig siden 60-tallet, men resultaten har vært veldig begrenset. Problemet er at naturlige språk ikke er formalisert. Men vi har fått rimelig god stavekontroll, og vi har også fått akseptable grammatikkontroll,
som sagt bedre på engelsk enn på norsk, og det er viktigere på engelsk for meg som skriver mer feil på engelsk enn jeg gjør på norsk. Men hvis du skriver for eksempel i Office 2003 eller 2010, I have read far, så går det fint gjennom både grammatikk og stavekontroll. Hvorfor det? Det er ikke et eneste ord her som er feil. F-A-R er et ord på engelsk, betyr far away. Grammatikkontroll sier jo, ja, I have, det er rett, sant? I read, riktig. Far vet ikke de hva er, men det er ikke meningskontroll, det er kun grammatikkontroll. A forest has many trees. Stavfeil, vi har putt på en H her som ikke skulle være her. I live at London, skulle vært inn. Tenk på norsk, det her er jo et kjempeproblem. Bor vi i Molde eller på Molde? I Bergen eller på Bergen? I Bergen vil jeg si, i Oslo. Og så sier folk, ja det er i langs kysten. Bor på Hamar, på Lillehammer, på Røros. Stort sett så holder det. Men bor du... Hva? Ja, på... Ja, ja, nettopp små steder. Små steder. Nei. Men det er i Eidsvåg. Ja, i Eidsvåg, sant. Og så er det på i Innlandet, men så har du sånn som Voss. Det heter i Voss. Og det tror jeg man tenker på i Voss kommune. Men jeg vil si på Voss, men det heter i Voss. Det er problematisk på norsk, og det er litt på engelsk og fremst ikke litt enklere det. We had ice cream for dessert. Det er sikkert deilig med iskrem i ørkenen, men det er ikke det du ville si. Så stav- og grammatikkontroll rekker bare stykket på vei. Og hun som sendte melding til oss, så ville stavekontroll master science skrevet feil, bestminister skrevet feil, bil er feil, men alle de andre feilene, appropriate er feil, to go, for skulle vært der, men grammatikkontroll takker den. Men vi ser at selv om hun hadde brukt stavekontroll og grammatikkontroll som burde gjøre, så hadde det likevel vært mange feil som slapp gjennom. Det er fortsatt nesten uforståelig. And I heart. Heart er et greit ord på engelsk, men det skulle ikke vært det. Ok, det finnes en annen måte å gjøre det her, og den bruker jeg hele tiden. I stedet for å gå bort og spørre de som er gode på engelsk, så spør du hele verden. Du lurer på, er det we live at the west coast, on eller in the west coast? Så søker du på Google med hermetegn. Null treff på den, 3,5 millioner på den, 6 millioner på in. Da har du en indikasjon på at du kan bruke begge to, men sannsynligvis in er best. Dette bruker jeg hele tiden. Jeg bruker det på norsk også. Jeg har alltid problemer med lengre og lengre. Sånn. Lenger skal du stort sett bruke om avstand, men lenger er et adverb, men jeg er ikke så god i grammatikk. Og da søker jeg, og så finner jeg selvfølgelig at jeg finner masse som er feil. Men så ser jeg på hvem som sier hva, og så får jeg kanskje at i den situasjonen her så skal det være lengre. Og så ser jeg at NRK bruker lengre, Aftenposten bruker lengre, og så en del lugubre steder som bruker lengre, da tenker jeg det er sikkert lengre. Men det gjør jeg hele tiden, for det, du får sjekket det her i forhold til andre. Ok, det er mulig at de fleste skriver feil, men da skriver du like feil som de fleste, sant? I verste fall. Så var, i 2004 så skrev jeg en artikkel sammen med Dean Williams, professor i Pittsburgh, om akkurat det her kan du kunne bruke Google for å finne feil. Men det vi er ute etter nå, ja, et lite spørsmål. Hva hvis vi ikke vet... Hva er proposisjonen vi skal ha her? I stedet var det greit, det var in, at, on. Det var tre muligheter, men kanskje ikke vet det. Da kan du oppgi en sånn wildcard til Google, og da vil han putte inn alle ord som forekommer i sånne setninger akkurat der. Og da vil du se at det er in og at og on. Kanskje så er det on og in som brukes, og så kan du prøve hver av de for å se hva slags frekvens du får. Men klart, det er jo masse arbeid her. Og ta tid. Vi lever stjerne the west coast. Da fikk vi on. Near. Near. On.
live and breathe. Men vi så vi fikk i hvert fall ånd, så har du en idé om engelsk, så vil du kanskje forsøke ånd. Det er klart at det her hjelper ikke for de som ikke kan språket, men det får hjelpe for de som kan språket rimelig bra, og lurer på akkurat, er det ånd eller inn her? Det du egentlig gjør da, du, i stedet for å måtte ha skrivekunnskap, så må du ha lesekunnskap. Du må lese setningen og si hva som ser fornuftig ut. Sånn, hvis du ikke har peiling, så vil du putte inn near, men det er near the West Coast, men det var ikke kanskje det du ville si. Du ville kanskje si at du levde på kysten. Men det er masse arbeid å gjøre det her. Og så må du vite hvor du er på tynn is. Og så kan det være vanskelig å finne alle alternativene. Så vår idé, kan vi lage et verktøy som gjør det her automatisk. Jeg har forsøkt å hadde en student i Bergen som skulle lage noen sånne prosjekter, men jeg endte opp med å gjøre det selv sammen med han Bård. Og vi har laget en prototype som består av en spider, et edderkopp-program, som går ut og leter på web. Og det er en ute etter tekster. Vi bygger opp enorme tekster på norsk, og engelsk, og spansk og hva som helst språk, bare som eksempler. Og sånn er Spider, Google, og det er programmet som går inn og finner alle linker, og så følger de og henter tekst og dumper det inn i databasen vår. Fordi vi må ha et vår idé. Vi skal sammenligne det du skriver med det andre skrevet. Og da må vi ha et enormt sånn tekstdatabase på norsk og engelsk. Og så har vi en indeksbygger som bygger en indeksstruktur. Hvis vi hadde Google sine 100 millioner maskiner, så hadde vi sluppet den. Men vi har en PC, så vi må bygge opp en indeksstruktur. Og det tar litt tid, det går en uke å bygge opp. Først bruker vi en uke på å hente opp data, så bruker vi en uke på å bygge opp en sånn indeksstruktur. Så maskinen går hele tiden. Og så har vi et analyseprogram. Skal se hvordan dette funker. Spideren starter med en liste med sånne såkorn. Seeds. Og det kan være linker til universiteter, aviser, offentlige organisasjoner. Så de websidene, de starter vi med. Så går spideren inn, henter tekst fra de sidene, og så renser han for alt formatering, så det er bare råtekst igjen. Og så lager han alle linker som han finner, så han går til Universitetet i Oslo, finner du masse linker rundt omkring, de lager han. Og så følger vi de linkene her for å finne mer tekst. Og vi da går vi både inn i PDF-filer og i dokument-doc-filer i tillegg til HTML. Og så lager vi de i filer, og vi fant ut av ca. 1 megabyte med tekst i hver fil, det vi har. Og så kan vi nummerere filene 1, 2, 3, 4, 5. Så ideen til spideren er, spark den i gang, vent noen uker, og så har du fått et svært datalager, masse, masse filer med norsk tekst. Så er det indeksbyggeren. Og her blir det litt data. Men for hvert ord som finnes, så har vi en link til alle filer der det ordet finnes. Så ta ord car, så vil det være en liste over filer der ordet car forekommer. Og klart vanlige ord vil forekomme i nesten alle filer. Og så har vi en minimumsgrense, for det vi ser på nettet er at det er uhyggelig mye stavefeil. Det vil pinne stavefeil i hvert tredje ord. Så hvis et ord forekommer få ganger, så regner vi med at det er sikkert feilstavinger. Men selv om vi setter ord til 10 og glemmer alle ord som har frekvens mindre enn 10, får vi også med en høy med feilstavinger. For det er mange som staver feil på samme måte. Ok, på hver fil, så er motsatt, så har vi listet alle ord i filen, og hva slags linjer de ordene forekommer i. Dette er for at vi skal kunne gjøre en analysejobb fortere. På engelsk har vi 2,5 GB med tekst, 2,5 MB filer, og så har vi 200 000 ord, og da har vi fjernet alle ord som har mindre frekvens enn 10 i vårt system. Og så har vi 43 millioner tekstfiler med linjereferanser. Det blir veldig, veldig mange.
Og det håndterer Windows 7. Ikke noen problemer. Så mange filer på maskinen. No problem. Så hvert O er en fil, og den filen inneholder alle nummer på de filene der det ordet finnes. Og det er det som er de store dataanleggene våre. På norsk har vi 1 GB med tekst, 10 000 filer. 550 000 O. Her satt vi O lik 1, så vi har alle feilstavinger, hva som helst. Og 42 millioner tekstfiler. Ok, så nå har vi analyseprogrammet. Finner frekvensen for en komplett setning. Så brukeren har en setning som han lurer på å skrive rett, gir han til programmet, og programmet finner hvor ofte den setningen forekommer. Og så sjekker han alle filene hvor alle ordene i setningen forekommer minus 1. Så hvis setningen var I live at London. Så tar vi frekvens for alle sammen og får sannsynligvis 0. Det er ingen som har skrevet den setningen der. Så forsøker vi stjerne live at London. Så forsøker vi I stjerne at London. Så ser vi hva slags ord som kommer inn her. Og når vi forsøker I live stjerne London, så ser vi at her så vil inn forekomme ganske ofte. Men da vet vi at hvis vi erstatter det ordet som stod her ett med inn, så vil vi få mange forekomster i denne setningen, og sannsynligvis blir det rett. Så vi sammenligner med hva andre har skrevet. Og så sjekker vi inn og ett. Begge to bokstaver, så de innser vi kan skifte om. Hvis det var veldig stor forskjell, det kunne henge I live at, og så var det et annet stedsnavn her, da vil vi si at det stedsnavnet London er så forskjellig at vi ikke vil erstatte det. Vi regner med at feil er kanskje sånn desert og desert, det mangler en S, to nesten like ord. Får vi mer treff på dessert, men på dessert så skifter vi. Også på små ord så skifter vi lett, for vi vet at det er proposisjoner som er lett å rote. Her et eksempel. I live at London. Blatt gjennom 31 filer. Sett på 2530 mulige filer da. Og så sier vi traff null for hele setningen. I live stjerne London, der fikk vi 4 treff, og inn er det som er brukt i de 4 gangene. Og da foreslår vi at I live in London, som er en retning av den setningen. Så ideen er sammenlignet med hva andre gjør, og hvis mange andre har skrevet in London, så retter vi til in London. Og i og med at vi fikk en frekvens på 4 her, og inn og etter ganske like ord, to små ord, så har vi en high confidence på at det her er riktig. Det som er avstemning da? Hva? Det som er avstemning? Ja, det blir en slags avstemning. Rekker opp hånd, hvem vi mener at at London er best, og hvem regner at inn er best, og hvis veldig mange rekker opp hånd på inn, så skifter du. We had ice cream for dessert. Til Magna Ness, for at det skal bli dessert. Og her, to setninger, vi hadde ice cream for dessert. We had ice cream for breakfast. Men, likhet mellom det ordet og det ordet er høy, jo større lavere tallet, jo større likhet. Dette er antall tegn vi må flytte for å få de to ordene like. Og her er det veldig stor forskjell. Så derfor velger vi dessert.
hadde jeg hatt programmet jeg kunne kjørt og vist det. Jeg husker eksempelet. Jeg var på Gjøvik og presenterte det her på en sånn norsk konferanse. Hva tok jeg? Jo, jeg tok høyskolen i Gjøvik som eksempel. Og nei, det heter vel i, jeg tror det heter det i Gjøvik. Nei, dette, jeg tror det er de, jeg tror pin de sier i, nei, et eller annet sånt. Jo da, i høyskole i Gjøvik som eksempel, og så var jeg maskinen finne, og så endte opp med søskenbarn på Gjøvik. Og det er selvfølgelig bare ikke nok tekst, sant? For du trenger, i og med at du begynner med hele setningen, så må du ha enormt tekstrepertoar for å få det her. Men det var litt vittig retting. Han tok høyskole rettet til søskenbarn, men den setningen forekom sikkert ofte i datagrunnlaget. Da. Hva slags feil kan vi finne? Skrivefeil. I have a red for. Den retter han til hva med en gang. Stavfeil. Dessert og dessert. Nei, dessert og dessert. Grammatikk. At vi mikser inn et on, for eksempel. Faktisk. Beethoven var spåen 1970. Det er rettere til 1770. Stavfeil, komma, så videre utropstegn. Meste feilet vi gjør, har vi rettet. Nå feiler systemet. Vi eat avokado. Systemet foreslår vi eat apples, for det er flere som spiser det enn avokado. Men igjen, poenget er du må kunne engelsk for å bruke sånn system. Så den må du ignorere. Klart, har vi veldig stort datalager, så vil sikkert den setningen også forekomme ganske mange ganger, og da er vi fornøyde med den. Neptune is the outer planet in the solar system. May be corrected to Pluto is the outer planet, for det var kunnskapen for få år siden, mens det er kunnskapen i dag. Pluto er blitt degradert, ikke lenger en planet. Så han tar det som er mest kjent. Og så når vi har datobaserte ting. Statsministeren i Norge heter Stoltenberg, ville helt sikkert vårt system foreslå, for det er mest referanser til det. Veldig få til hun der Solberg. Men klart, hvis du har dato i tillegg, så vil du sjekke at oi, de der er Stoltenberg som statsminister, de er gamle, mens Solberg som statsminister er ny. Og så mener vi at de ikke er problematiske, for det at vi går med at den som har skrevet vet hva han har skrevet om, og vet om det er stoffet, men det er stavefeil og grammatikken på engelsk. Og hvis du har et læresystem, så for eksempel hvis han foreslår apples her, og folk sier nei, jeg vil ha avokado, så vet han neste gang, man skal være litt forsiktig med denne epleforslaget, for det er ingen som bruker det. Sant. Og så dato, som sagt. Problemet er at 1 eller 2,5 GB som vi hadde, det er alt for lite. Vi får ikke nok setninger. Og så er problemet, når vi henter tekster fra web, så får vi med mye søl, stavefeil og andre ting. Og så er det for tregt, for det går på 1 PC, men burde gått på 100 millioner. Men alle de feilene vi diskuterte i det der artiklet fra 2004, så vi brukte manuell Google for å finne, alle de klarte denne her å ta. Så han tar en del feil. Hva trenger du? Vi må bygge bedre sånt datalager. Vi må ha en, og det er veldig lett å lage. Når du har en tekst, så vurderer du kvaliteten. Finner du stavefeil, så hiver du teksten. Er den rimelig bra, så aksepterer du den. Det har vært veldig lurt. Eller så kunne du gått inn og finne ut, i stedet for å gå på det åpne web og ta med masse dill, så kan du gå inn i bøker, som sannsynligvis har en høy kvalitet, offentlige rapporter, stortingsmelding og andre ting, firmarapporter og så videre, slik at du satser på at det er rimelig god kvalitet på språket i alt det du hiver inn. Så det har vært viktig. Og så trenger du noen tusen eller millioner datamaskiner som Google Setup.
For det er en helt ideell oppgave for parallellprosessering, for du kan gjøre mange ting på flere maskiner samtidig. Vi har jo bare én maskin, og da går det tregt. Har du hatt mange maskiner, så kunne du søke mye, mye fortere. Hva er klokken forresten? Den er 10 på 1, pass akkurat det. Igjen nytt data. Google har laget en veldig enkel algoritme, heter MapReduce. Men ideen er, har du 1 million datamaskiner, og du har 1 million filer, så kan du ha én fil på hver datamaskin, og så kan du si søk. Så kan du se, vi søker jo én og én fil om gangen, men her kan du søke alle filer samtidig. Og lete etter den der we had ice cream for dessert-setningen. Så du kjører det her ut på alle maskinene i map, og så kommer maskinen tilbake. Jo, jeg fant 3 forekomster her, men der var de brukt dessert i stedet for dessert. Og da får du tilbake data, så reduserer du det hele, så legger du det ut på nytt igjen. På denne måten der, så får du det til å gå 1 million ganger fortere enn det vi gjorde. Ja, så en nytt diskusjon. Ønsker vi å skrive sånn som andre gjør? Ikke Hamsun. Han ville skrive på sin egen måte, ikke Ibsen. Og når jeg skriver på norsk, vil jeg helst skrive på min egen stil. Men når du skriver på et fremmed språk, så er du kanskje fornøyd med å skrive like godt som gjennomsnittet. For risikoen er at du faller langt under gjennomsnittet. Så hvis du skriver i et fremmed språk, eller hvis du ikke er altfor stødig i skriving, så kan du bruke det. Kan vi la et verktøy gjøre alt? Nei. Vi får et forslag. Og egentlig det er sånn hjelpemiddel gjør litt sånn som spellingcheckeren også gjør, og grammatikkcheckeren. De overfører skrivekunnskap er mye vanskeligere enn å lese. Det er lettere å lese engelsk enn å skrive engelsk. Det de gjør med å komme med forslag er at du leser de forslagene som gjør det høres best ut. Så nå har du på en måte endret fra skriving til lesing, og lesing er enklere enn skriving. Du skal bare lese de alternativene. Men det er du som må velge. Det kan jo hende at du hadde iskrem ute i ørkenen. Men sannsynligvis mente du det sær, og da sier du, å ja, selvfølgelig, sier du, så retter du. Så det dette virkelig gjør, er at du bruker lesekunnskap når du skriver. Vil du finne eksempler på alle setninger? Nei. Så er spørsmålet, vi har jo laget her bare som eksperiment, men det er jo, vi kan jo ikke tilby det, for vi har ikke 100 millioner datamaskiner, men Google kunne gjøre det. Det er litt rart at de ikke tilbyr det her, for det her er jo en, akkurat så, de har en dårlig språkavsetning, men sånn proofreading kunne de gjort mye bedre, så du bare gir dem en engelsk tekst, så får du tilbake med forslag til feil og endringer og sånne ting. Det var et kjempefint system. Jeg tror et problem med her, det ene er at de er ikke smarte nok, det tror ikke noe på, men det er ganske ressurskrevende. Men det er klart det ville vært en nyttig tjeneste, og det er litt rart at ikke de tilbyr den. Jeg synes det, for det at de har jo tekstgrunnlaget, de har datamaskinene, og hvor flott at vi kunne bare sendt inn en engelsk tekst, og så får du den tilbake med forslag til retninger og alternativer og sånne ting. Det var helt supert. Det trenger ikke gå online engang. Det kan gå offline, du kan sende det inn og få det tilbake igjen. Ja. Falske negativ, at systemet retter noe som påslår retning på noe som er rett. Det gjør jo både ordboken og grammatikkontroll. Sant? For ordboken sjekker jo bare om det ordet finnes i ordboken og gir en feilmelding hvis det ikke finnes. Men det er jo bare et forslag, og du kan da legge det inn i ordboken hvis du er fornøyd med den måten du har skrevet ordet på. Det kan være et navn eller et spesielt ord. Så det kan være litt masete å få masse forslag til endring når det du har skrevet er rett. Men du kan selvfølgelig sette opp et filter som gir hvor mange forslag du vil ha. Så hvis du setter strengt filter, så gir han bare forslag på det han er ganske sikker på at du har skrevet feil. Og hvis du har et lett filter, får du med deg nesten alt. Men det er bare å klikke gjennom og si, nei, her vil jeg beholde det jeg skrev, sant? Og så her vil jeg rette. Hvis du hadde da mange maskiner, så kunne du markere alle mulige feil. Det kan selvfølgelig arbeide på hvilket som helst språk. Vi har jo brukt norsk og engelsk, men vi kunne ikke brukt spansk og tysk. Det er bare å fortelle spideren hva han skal lete etter det. Kan bli et online-tun, verktøy eller offline. Og etter hvert vil du sannsynligvis også få online.
stavekontrollen i Word, den var delvis offline før. Du må ta ett og ett omgang igjen. Nå får du den fine streken under mens du skriver. Det vil være det beste her også. Så skriver du "We had ice cream for dessert", så vil du med en gang få forslag dessert. For da er du inne i setningen, da er det lettere å rette enn å skulle få det etterpå. Og så kunne vi ha tekstdatabaser som med forskjellig stil. For eksempel, vi kunne ha vitenskapelig stil, da henter vi tekstgrunnlaget fra vitenskapelige artikler. Så vil du bli korrigert i forhold til det grunnlaget. Eller du kunne ha folkelig stil og så videre. Så du kunne ha forskjellige tekstgrunnlag. Så dette er eksempel på big data. Det vi gjør er at vi tar data som allerede finnes, fordi det er det som er elektronisk, og så bruker vi noe helt annet enn det det var tiltenkt til. Den VG-artikkel vi bruker var jo ment å presentere noe til leserne, men vi bruker det som eksempel på norsk tekst. Og det her kan du gjøre fordi at du har så kraftige datamaskiner. Så vi har en kraftig nok maskin til å gjøre det som et eksperiment, men vi har ikke en kraftig nok maskin til å kjøre det her automatisk på store tekster. Så anbefalingssystem og sånt, der vi anbefaler filmer og bøker og sånne ting, gir review. Vi snakket om at SAS får data om passasjerene, så gjør de kan bruke til å planlegge nye flyruter. Og selvfølgelig innenfor masse vitenskapelige fag, så har vi dette med big data. Og det vi har vist nå er et eksempel på big data. Data får vi fra web. Fra det brukerne gjør på web. Keywords entered for searching, altså de ordene vi taster inn i Google, de selger Google til firma. De lanserer en ny film. Hvor mange er det som søker på den filmen? Det sier noe om hvor mye kinopublikum de vil få. Da kan de gå til kinoen, det er film som kan si, etter vi lansert denne filmen på kom ut, så har vi fått flere treff eller søk på Google enn på noen annen film før. Så vi regner med at seertallet kommer til å bli sånn og sånn. Det er klart det er en indikasjon. Sånn, Twitter, Google, alt det der. Sånn. Og som vi snakket om i sted, du har masse moderne utstyr. Sånn. Det kan være kamera, det kan være værstasjoner, det kan være bedre teleskoper, og det kan være MRI og så videre, så gir det masse data. Og så har du datakraften og softwaren for å analysere de dataene. Så dette var et eksempel på big data som igjen skal snakkes mer om i det neste kurset som kommer til våren, om virksomhetsdata. Og snakket veldig mye om, og kommer nok til å bli viktig i de 10 årene vi skal gå inn i nå. Neste 10 årene. Ideen er at du har masse data, så kan, og du har datakraften til å analysere dem, og ut fra de dataene kan du få kunnskap. Og i det eksempelet jeg har gitt her, så var det kunnskap om å skrive rett. Igjen, bare basert på big data. Så det er ikke noe... Programmet vet ikke mye om språk. Programmet foretar bare en sammenligning. Og det er egentlig det Google gjør når vi oversetter Google. Cut and paste, sammenligning med andre tekster. Og det samme gjør vi. 2 eksempler på sånn big data. Da tar vi, er vi ferdige for i dag. Nå har vi ikke mange kapitler igjen, og de tar vi nå på slutten.